Lars spiller bra. Yes. We're in the first half. Møter vi Southport. Ikke noe rødt. Er det ikke noe rødt kort nå? Bra. På rød. Bra. Så blå. Oi, den er bra. Det er din beste pass du har skjedd i dag. Du ser selv. Ja, det er bra. Deft. Det så litt lull ut. Det ser ikke ut som det gikk annet. Nei, det var det jeg mente. Only in FIFA. Han er bra. 1-0. Startet sterkt. Han må ikke være med i huddlingen da. Se her, ble taklet. Kommer. Gjort. Og så spiller du. Nydelig. Der, bra, ja. Bra. Her er du kald og rolig som en fest der. Endelig er det artig å se deg. Klarer det bare sånn. Endelig blomster du som spiller. Ja. Ja. Det trakk de seg, faen meg. Ha det feig. Kom igjen. Ja, du får poeng for å vinne kampen. 3 poeng hver seier. Spillet som jeg vant med fra B-laget. Faen. Nei, hva skjedde med keeper? Jeg er med igjen. Nei! Det var trekant. Hvor lite skal jeg trøkke? Ja, men den gikk ut til botten. Ja, det var trekant. Jeg tenkte du hadde sagt at du hadde trøkket ekstra hård. Faen. Han bare gamper forbi meg der. Helvete. Pævende touchet. Bra, bra. Riktig. Rød. Nei, satan. Ah, jeg prøvde på gul. Med her. Følg med på gul, følg med på gul. Bra. Rød. Nei! Åh, jeg bytta. Jeg kjøpt. Ja. Synd. Jeg tror det var en 3 ganger i offside. Ah, ja. Bra. Ja. Nei! Herregud. Hva kan han gjøre for noe? Jeg får det. Rød. Den er bra, bra innlegg. Ah! Synd. Satan, fint. Jeg synes det var uflaks. Det er liksom ikke så bra. Helvete, det skal være en jævel hele tiden der. Der ja. Nå. Ja, men det pass, det var sjukt. Nydelig! Der ja! Nei! Faen, bra ball! Ja... Ja, takk, tar den. Bra innlegg. Veldig bra innlegg. Nå, kom igjen. Nå skal vi være der, ta den her. Slapp av, det er bare et spill. Ja, blir litt gyr da. Bra, over tid, 2 minutter. Sorry, ja, be om han. Ah, faen, sorry, jeg så ikke det. Nei, men jeg tror det blir blåst uansett, så det gjør ikke noe. Jeg tenkte jeg skulle prøve på en ny ting nå når jeg lager sånne høydepunkter. Kom igjen, boys. Nå møter vi like mange som det vi er. Nesten. Ja. Tenk igjen. Oi. Oi. Bam! Ja! Bra, setter det så.
Oi, sånn. Oi da. Er det trekant? Ja. Der kan du slå en trekant i lyseblå. Skyt på frustrer og din kjævfjott. Jeg har vært med som får den, så har jeg skått. Jeg tror at alle andre på banken får det bortsett. Satan, bra. Bra. Kan du slå inn en gang? Ja, nei. Fy faen. Hva er keeper spillet? Påstånden min står for samme situasjon. Og tilbake. Kan jeg ta han tilbake igjen, og så... Bra gul. Det igjen. Ja, vent. Ja da. Den er grei. Nei, men satan. Folk må skåre mål. Fantastisk. Helvete, kom igjen folkens nå. Jeg kjenner litt frustrert nå. Vi spiller fette dårlig. Ok, sure Alex. Vi har jo ikke spilt dårlig. Kan du skyte? Ja, bra. Nei! Så legger jeg etterpå og kommer der. Det er det. Nei! Sinnssykt legger jeg etterpå. Det er altså en lurer som du gjør det med vilje og talt, for det er helt utrolig. Ja, eller så er det... Ja, det er jo noe der. Eller håper du på at det kanskje var feil animasjon som skjedde her? Nei, det er det! Ser du bort mot dommeren og bare var? Ja. Straffe, straffe! Ja. Alex, hvem bedde du? Jeg bedde, ja. Sett han ned, sett han ned. Gul. Den er god. Ja. Gul er rom og tid. Åh! Bra skudd! Blå, der er lilla vår. Yes! Get in, boys! Satan, vi har vært så jævlig god denne kampen, Alex. Vi er så jævla god denne kampen, Alex. Vi er så jævla god denne kampen, Alex. Det er noe av det bedre jeg har vært med på. Ja, det er det beste jeg har spilt, faktisk. Det beste jeg har spilt, faktisk! Jeg blir så glad! Jeg har aldri notert så mye i boka min. Se det fort, så du slipper veldig. Er det om å snakke fort når man først skal si det? Helvete! Åh, oh, der var du kjapp. Der var du kjapp, ja! Ja, det var du kjapp. Hva sier Aksel? Vi er på med. Det er noe med angrep forsvar. Ja, er du like kjapp til å si det? Start. Kommer opp, bare for å herske litt. Kom igjen, herre, kommer opp. Bra. Ja, bra. Bra. Se på den her, vet du. Tårne som beveger. Tårn til løper fire. Nei, hæ? Ja, der, ja, bra. Nydelig. Bra. Yes! Woo! Ja, men det her er lekens. Det her er lekens. Se her, vi har vært så gode i kampen her. Jeg blir så glad når vi spiller det. Ikke frustrert, men glad blir jeg. Veldig bra, Thomas og Knut der. Veldig bra. Yes. Kjæring foran TV-en. Hva? Hva? Det er gyldig grunn. Ja. Bare spør han Knut. Det er rød. Bra. Ja. Nei, men satan Thomas da. Dere nekter altså å score på innleggene mine. Det er samme mann tre ganger nå. Jeg klarer å få det hendet på mål. Det er jeg ikke fornøyd med. Det noterer jeg i boka. Nei. Jeg holder på han, sorry. Men hva er det vi må ha for å ta divisjon? Jeg vet ikke. Åh! Klipp det! Klipp det der! Klipp det der! Så dere Luka? Ja, det var jævlig nice. Det var... Oi! Tenk Thomas, syng! Åh, nei! Se nå. Se nå. Klipp det, ja. Klipp det! Se den, se den, se den, se den. Oi. Ja. Nå får vi se hvor mange vi trenger for å ta titlen. Jeg har vel ikke så mange poeng. Kan vi ha 9, kanskje? Vi har 10 poeng. Nei. Hva er det vi har som hjemmebane?
Tror bara vi har en sån jävla bana. Vi må ha någon sån här gammel intim bana. Ja, jag tror vi har väl egentligen. Nej, den har vi kontakt på. Ja, det är mycket god löp det här. Runt. Vad fan kan släta upp? Ja, höga med 26. Nej. Ja, åh. Bra. Oj. Du måste sätta igång, du måste spela! Alex! Oh. Alex, ska fan! Jag blir hot! Nej, du kunde ha spelt det. Klipp det. Ja, klipp det. Det blir klipp. Ja, att du blir hårt, du kunde ha spelt för det. Nej, jag tröckar X utav fan. Pröv att slå rätt fram här, så kommer upp. Det är trekant i ena banan där. Ja, men det hade inte gått. Nu har jag fått befejt på oss nu. Oh, ja, okej. Nej, sa du det inlägget? Där! Nej, det ser hardt ut. 20% av nationsrankingen. Ja. Ja, ja. Åh, det är väl 4,1 Norge. Nej, fan alltså! Orge. Ja. Ja, var nog rätt. Vi tar det nästa kamp. Jag köper i aske. Nej, jag var liksom några minuter efter det. Det var helt ont. Borte från hylla. Fett nu. Har du så dålig den här? Nej, det är inte cup för att säga sånt. Nej, det var rart. Vad skedde där? Lite som passning som i den här videon. Det är riktigt, det är riktigt. Och idag. Så det har spelat ett dropp in, och vet du vad, akkurat det där fenomenet har gjort mig rasande i dropp. Bra. Och där ja. Se på sväringen. Ah, syv. Fan. Husk att han knutte i Big Boned. Bra. Ja, den är god. Den är god. Åh, shit. Den är stor och bäst. Bra på. Nu. Den är fin. Nu är det. Nu är det leading. Åh, sen. Bra gjort, bra gjort. Den på kamp. Nej, nej, kudde du! Fy fan! Det kastar ut, är det bara mig? Ja. Ja, bara du. Är det du då? Ja. Hur är det då, Thomas? Vi tar Thomas som filmer. Vad ska du göra här nere, Amanda? Han luktar väl öl? Luktar la kris. Lite eller kris, ja. Ja, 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 det har du det. Bra. Axel på bakersten. Nej, ja, ja, Axel, Knut. Ja, Knut. Axel lus. Fan. En gång till, Knut. Bakersten. Fan, jag må... Kom nu. Nej, ja. Kom igen, Knut! Fin. Ja! Fin, nydelig gjort. Bra boy. Väldigt bra boy. Så artig och Knut har gjort sig klar, så det. Jag såg bra trippa där, det var inte på barn. Så afro, du var i vind. Ja, ja. Som ett tårn, som ett... Blind light. Vad råkul. Bra. Knut! Åh! Synd. Läm det. Nej, det är så trist, syns det! Ja. Fy fan. Ja, shit. Fy fan, alltså.
Råttent tap. Han var på midtbanen, kanskje. Ja. Han sa han skulle ta en plass ikke på så farlig, men før han gikk på. Jeg visste det skulle være. Bra, nydelig. Gule med igjen, ok. Faen! Det er tungt. Ja, det er hardt å være. Men jeg ser det hjelper for å sove, så Thomas står der fremme som en idiot. Spreng de her bottene bak som en tosk. Å, bra, gå! Da er vi der. Ah, faen, fin. Ah, Knut. Ah, helt lørd. Åh! Ah, i helvete. Han vil ikke gå i duell. Ja, det er for han. Ah, syn. Ja, det er litt grønn. Nydelig. Ja! Nei, det var ikke til deg. Nei, ja, det var... Kjent. Det vil seg altså ikke. Nei. Jeg tror vi blir oss nøde her. Nei, vi er faen målet. Løp litt innover. Si ja, men jeg stod fast, sånn, så det var derfor ikke, du må ikke sette det til meg. Jeg stod jo rett i kroppen på denne fyren. Du må holde onside. Helvete hvor sliter jeg da. Når du den? Ja. Der er gul ledig, blank kasse. Nydelig. 2-1. Veldig bra. Flytta keeper der du lengste fra. Ja, bra sett. Faen altså. Skal vi gjøre noe? Skal vi prøve å endre noe, eller? Jeg vet hva faen.